Til med noe lys. Jeg ble helt blendet her, men jeg sov med rosemaske i natt fra The Body Shop. Jeg pleier å gjøre det en gang iblant. Det er veldig bra for huden. Så jeg tenkte bare å vise hudpleierutinen min, sånn som den er nå. Jeg starter med Hyaluronic Acid fra The Ordinary. Dette er mitt favorittserum av alt jeg har prøvd her, og denne ville vært. Verden, verden. Jeg vet at man ikke skal ta pipetten i trynet, men jeg driter i det. Jeg har jo begynt å, altså jeg elsket den her, Moisture Surge, når jeg brukte den i går. Den skal få lov til å gå på trynet mitt i dag også. Heldig krem. Den kommer jeg nok til å kjøpe i en stor versjon. Absolutt, den føles som silke på huden. Ordentlig sånn fuktgivende, myk. Fatter den jeg gjør, så bare pleier jeg å børste brynene mine litt. Og da akkurat nå så bruker jeg fra La Provençale. Og så bruker jeg fortsatt X-Lash. Nå har jeg byttet til Pro-versjonen fordi at den andre begynte å bli tom. Bestilte jeg den her, som er Lash Sensational fra Maybelline Boosting Serum. Som er litt mer sånn ut i lengdene. Jeg tenkte å prøve det fordi jeg har sett på TikTok at folk bruker den. Det er bare en som man kan få ut i lengdene, for jeg føler at når vippene mine blir så lange, så blir de litt sånn tørre og... Skjønner du? Begynte med det i går, så jeg vet ikke om det her funker i det hele tatt. Det er egentlig min hudvårdsrutin just nå. Ok, nå tenkte jeg prøve noe. Fordi jeg hørte at man kan... Jeg så det på TikTok. At man kan ta sånn her rispapir til vårruller og sånt. Klippe de opp, putte de i varm olje. Så jeg tenkte å prøve det da. Og så blir... Jo, glemte jeg å si hva det ble til. Lol. Så skal det bli til sånn ris... Det er sånn man får på kinesiske restauranter og sånn. Sånn der skikkelig sånn svære sånne rekeschips, eller hva det heter. Ok, are we ready? Hallo, hvorfor skjer det ikke noe? Hallo? Hva faen? Hallo? Blir den bare borte, eller? Blir den bare borte? Hvor blir det ikke sånn? Hva? Må ikke det ha jeg lært det? Ja, det her er absolutt det dummeste jeg har gjort. Det funket jo ikke. Det ble bare sånn her. Det er godt, liksom, men... Hva faen? Dette er jo bare tull. Har jeg sløset bort liksom olja min på det fucka greiene her? Ble jeg skuffet? Dette var kanskje i nærheten. Den ble sånn... Altså, det er jo sprøtt, liksom. Men det smaker ingenting. Ja, jeg har jo ikke åpnet kalenderen i dag, jeg har ikke sagt egentlig hei, bortsett fra at jeg prøvde å lage de der risgreiene som gikk åt helvete. I dag er det 17. desember! Kommer lyset. 17. Den. Ok. Face wash! Med vitamin E. Gentle face wash. Den har jeg aldri prøvd, aldri hørt om. Så den blir digg. Jeg har så masse ansiktsvasker nå. Neste uke så må jeg pakke gaver, ass. Neste uke er julaften. What? Neste uke er julaften. Jeg skal i kirken på julaften det året her. Yay! Jeg gleder meg. Så sjukt det er jo aldri vært i kirken på julaften forut. Så det blir jettebra. Nei, det er julaften om en uke, egentlig. Jeg skal jo hjem til Re og være der fra lille julaften av, tenker jeg. Jeg må få pakka julegaver. Jeg har ikke gavepapir, så jeg må kjøpe nytt gavepapir. Men problemet er at jeg orker ikke å dra på noe farmannsrede eller hva som helst noen dag. Jeg orker ikke, fordi det er korona, og det er sjukt mange folk der i jula. Og jeg har prøvd å bestille alt hjem, som jeg har julegaver og sånt. Så har jeg jo masse produkter og sånt som jeg ikke har åpnet, ikke kommer til å bruke, som jeg kan gi bort til folk i julegave. Åh, det er julaften neste uke allerede. Jeg blir redd, ja. Det er liksom 17. desember. Åh, dette livet her, ass. Nå tenkte jeg også gå gjennom et par ting. Kaste ting og sånn, fordi jeg har ganske mye ting. No shit. På med julemusikken. Okay.
Nå har jeg rydda og kastet all søpla mi, som ligger i skuffer og sånt. Du vet, når du har mye ting i skuffer, så havner det ofte søppel oppi der. Nå har jeg rydda også de skuffene her, og dildoskuffen min. Neida, den skuffen jeg har i hvert fall, som jeg har en boks med noe sexleketøy. Altså, det er jo helt normalt. Hva er det jeg ler av? I'm single. I need to get my pleasure, you know? Og så har jeg medisiner og p-piller og alt sånt som jeg bare må ha ved senga mi. Jeg bare må ha sexleketøy ved senga mi. Så jeg har organisert det også. Jeg skal på trening 5:30, og det er 2 timer til. Nå er klokka 4:30, så jeg tenker nå at altså jeg har egentlig ikke gjort så veldig mye annet i dag enn å rydde og sånt. Denne uka her er liksom ikke bra. Jeg vet ikke hva det er, men jeg føler, i dag er liksom første dagen jeg liksom, jeg pleier å ha et veldig, veldig, veldig bra syn på meg selv, holdt jeg på å si, uten sminke. Jeg pleier ikke å føle meg stygg uten sminke eller noe sånt. Jeg elsker my natural self, holdt jeg på å si. Denne uka her så har jeg bare ikke følt meg selv uten sminke eller noen ting. Jeg vet ikke hva det er. Jeg tror fordi huden min har fått litt sånn, jeg vet at det er teit av meg å sitte her og klage over huden min, når jeg aldri har problemer med noen ting med den huden her. Den er jo veldig problemfri. Veldig heldig med det, men hva er det sånn uka her da? Jeg som kjenner min hud, vet at den har fått litt sånn bumps og litt sånn nupper og sånn, og jeg vet ikke. Jeg har bare følt at den har vært skikkelig misfornøyd denne uka her, samme som meg. Sånn at dere blir litt engasjerte i kommentarfeltet da, så lurer jeg på hvor skal dere feire jul i år? Gjerne svar på det i kommentarene, sånn at vi kan dele litt julestemning og dele litt sånt. Og hvis du feirer jul da, selvfølgelig, det er jo ikke alle som feirer jul av mange forskjellige grunner. Hvis du feirer jul, hvor skal du feire i år, og med hvem? Det hadde vært koselig å lese hvor dere skal feire jul. Så nå skal jeg bare fortsette med at du gjør ingenting. Vente på trening, og så høres vi. December. 18. desember. Oh my god. It's 6 days till Christmas. Let's open up here. Achoo. En til lippetter. De lukter jo godt da, men som sagt, jeg synes ikke de fukter nok, så ja. Da så skal jeg til bestemor. Og det må jeg egentlig, jeg må dra om en halvtime nesten. Ja, en halvtime. Svarte granske. Så må jeg dra inn og hente fiolinen på VR. Jeg må rekke å sminke meg, spise sminke meg og så dra. Jeg kjøpte skinkost! Jeg elsker skinkost! Jeg skal i hvert fall drikke en Red Bull. Jeg kjøpte litt koffe i år, da. Desember. Hvor er det nettopp stått oppe? Fytter dere. Jeg ser ikke ut, men jeg skal få dusje etterpå og sånn. Jeg har fått en pakke fra Lyko, som jeg har bestilt. Så tenk deg, vi kunne åpne rett i tabben. Ta-da! Så første her er en ny parfyme. Jeg har prøvd den her før. Det er Black Opium. Jeg har bestilt den bare i 30 ml. Jeg bruker veldig sjeldent opp parfymer, skjønner dere? Så derfor bestiller jeg ikke sånn svær størrelse. Så, den ser bare sånn en perfekt liten størrelse. Og den her lukter... Kan jeg få lukket den? Åh, den her lukter bare sånn... Kvinne! Sånn søtt, friskt kvinne. Den lukter mer sånn søtt, sånn sterk og søtt, sånn... Enn den lukter veldig friskt egentlig, men jeg elsker Black Opium, den er veldig god. Jeg tipper at den her er sånn veldig god når du skal ut på byen og på restaurant og sånne kveldsaktiviteter. Så bestilte jeg meg en
Urban Decay All Nighter Setting Spray. Jeg er veldig glad i den her. Jeg har ikke hatt den på en stund. Ja, full størrelse. Den ser bare sånn ut. Nå bruker jeg jo Prep & Prime. Fix Plus heter den. Men det er veldig lite igjen. That's why I needed another one. Så bestilte jeg meg en ny mascara. Lash Sensational. Ja, jeg har jo den her fra før. Men jeg bestilte en ny igjen. Fordi den her har jeg hatt siden i flere år. Da er jeg ikke lurt å bruke den på vippene, tror jeg. Og bare bestilte en ny av dem. Veldig god mascara. Og så en ny foundation, fordi jeg bestilte den her i fargen Punjab. NARS sin Natural Radiant Longwear Foundation. Jeg har den jo i den her fargen, men som du ser så er det litt forskjell her. Så det her er sånn tanningfargen min. Og det her er ikke tanningfargen. Begge er i M. Så den mørkeste er i fargen Syrocus MD1. Og så den lyse er i Punjab M1. Ok, men det her er den beste foundation jeg har brukt, sånn seriøst. Beste foundation. Jeg kommer aldri til å vikke fra den igjen, tror jeg. Den er så ekstra også, se så kul den er. Den er sånn, favorittparfumer. Det er Bright Crystal av Versace. Så er det den Black Opium av YSL. Sea av Giorgio Armani, som jeg er veldig glad i, som dere kanskje ser, for den er snart brukt opp. Og så er det den her da, som egentlig er favoritten min. La Vie Estelle Lancôme, tror jeg. Den her er utrolig god, det er favorittparfumen min. Den er altså så fittegrisen god. Og så er det Gucci Memorie. Nei, egentlig alle de her er mine favorittparfumer. Det er de jeg har brukt i voksen alder. Jeg har brukt mye sånn der Viva La Juicy og sånt. Men jeg føler jeg har vokst fra den lukta. Fordi den er så veldig, veldig, veldig søt og veldig sånn sterk. Jeg har blitt mer sånn her, liksom. Så nå skal jeg lage meg frokost. Først så skal jeg åpne pakkekalenderen for i dag. Er det 19 i dag? Ja, det er det. 19. Nummer 19. Oh, yay! Det er en body butter i almond milk and honey. Oh my god. Oh my god. Uff! Åh, yes! Jeg elsker den lukta her. Åh, jeg tror jeg skal smøre meg inn med den når jeg dusjer etterpå. Fyttegrisen. Denne her lukta. Åh, den er så god. Fytterakkeren, den lukter godt. Da skal jeg lage meg frokost, kanskje. Jeg tror jeg dusjer først. Jeg sminket meg litt. Jeg vet ikke om dere har lagt merke til det, men jeg har en skikkelig dårlig periode nå med vippene mine. Jeg vet ikke hva det er. Jeg har jo brukt X-Lash-serumet som jeg bruker nå, som har forandret vippene mine til det gode, for å si det mildt. Nå siden september. Men jeg tror kanskje det som har skjedd er det at jeg har brukt det serumet jeg startet med siden september frem til nå, eller frem til noen dager siden, og da åpnet jeg en ny. Jeg tror det er det som har skjedd. Ellers er det bare sånn, vippesyklusen er veldig forskjellig, så det kan hende at noen av vippene bare har blitt byttet ut med nye, og så har de ikke vokst ut ordentlig enda og sånt. De er jo fortsatt ekstremt lange og sånt, men noen av de har liksom, altså som dere ser, det er litt klumpete nå, for jeg har liksom prøvd å få så mye mascara som mulig, men noen her er korte, men de kommer jo til å vokse ut igjen, ikke sant? Jeg er ganske sikker på det, men jeg blir sånn, jeg har ikke brukt vippeserum før, så jeg vet ikke hvordan den syklusen funker og sånt. Men nå tenkte jeg å begynne å redigere på vlogmessen. Tenk hvor sykt det er at det er julaften neste uke. Det er julaften til torsdagen. Åh, og da er juleferie. Det kommer videoer i romjula også. Det kommer jo en vlogmas 27. desember, tror jeg det blir. Søndagen da etter julaften. Kommer det en vlogmas fra julaften og litt av romjula. Og så kommer det også en video til i romjula. Men sånn teknisk sett så har jeg ferie fra julaften til 7. januar. Så det blir sykt deilig å bare nyte livet med venner. Ta meg juleferie. Selv om det kommer videoer da, men de har, eller altså, den vlogmessen tar jo ikke noe stress. For det er jo bare lett å redigere og sånt. Og så er det den videoen som jeg allerede har laget fra før som kommer også da. Så jeg føler at jeg har ganske kontroll på det her. Så nå skal jeg bare redigere på den vlogmessen her. I går så var jeg på kino, sa jeg det. Jeg var på kino med noen venner. Det var sjukt hyggelig. Vi så Let's Play, er det den heter, den skrekkfilmen. Come and play, Let's Play, jeg vet ikke, en sånn der skrekkfilm, men jeg synes den var helt, jeg synes den var skummelig. Men det er jo typisk amerikansk skrekkfilm, hvor liksom
Man vet jo når man skal skvette, men det blir nesten verre, for da vet jeg når det kommer, så da sitter jeg bare sånn, nei, nå kommer det. Vlogmas 6. Let's go! Since I'm on.